velkommen til VR-bloggen på en eller annen dag. Her i Spania er det jo bare en dag, en mandag. En stengedag for de fleste barer. Nå må vi se om de har forandret på det. Ja, det har det. Jeg fant vel egentlig det forrige uke. At Tres Ventes har forandret stengedagen sin fra hver mandag til tirsdag. Så nå er det ikke stengt overalt på mandager. Nå går det an å gå på Tres Ventes når det er stengt på Abadia. Vi slipper å gå på Pesterbech. Det er jo bra at ikke alle stenger samme dagen. Ja, ikke det mest fornuftige parkeringen av en transportbil jeg har sett. Når det gjelder her med annen dag, så er jo det noe typisk norsk som vi ikke har her. Så vi skal nå gå og handle. Her er det helt normalt. Ser NRK, de er jo fullstendig feriemodus. De nekter å fortelle de siste smittetallene eller noen ting som helst, men de sendte noe i reprise. Et program jeg for øvrig har hørt i reprise før, men da er det vel på tide at jeg nevner reprisen på repriseradioen. NRK har blitt en skikkelig repriseradio her. Det handler om fotball og om fotballspillere. Det vil si, fotball handler det vel ikke om. Det handler om fotballspillere og klokker. Og de er tydeligvis fotballspillere veldig interessert i klokker. Ja, jeg har jo en veldig fine klokke, jeg også, så jeg har jo litt av interessen, men jeg forstod at deres interesse var litt mer spesiell enn den min. Altså, jeg synes jo at klokka er veldig bra, for den forteller deg hvordan du har sovet, og hvordan hjerterytmene er, og hvordan kaloriforbrenningen er, teller skrittene dine. Varsler hvis du får for høy eller låg puls. Ringe til automatisk til ambulansen hvis hjertet stopper. Så det er mye bra med klokker. Jeg også synes jo at det er dyre klokker. Det koster jo nesten 10 000 kroner, de dyreste modellene av Apple Watch. Så jeg synes de er svært dyre. Der er jeg litt uenig med det at de var så fine. For dette, det er jo bare en svarte, firkante glasskasse. Har mange fine displayer, men selve klokken skulle være så veldig fine. Det forstod jeg ingenting av. Men jeg forstod jo etter hvert at de snakket jo faktisk ikke om en skikkelig god og moderne klokke. De snakket om sånn med sånn gammeldags mekanisk urverk i. Sånn typen Rolex for eksempel. De er jo ikke brukende til noen ting. En Rolex måler ikke engang pulsen din. Så hva er verden fotballspillerne vil med en Rolex-klokke? En Apple Watch, den har til og med innstilling for fotball. Det er en sånn spesielt tilpasset for syklister også. Og alle slags typer idrett har egne funksjoner på Apple-klokker. Men så er det sånn en Rolex. Altså, for det første så viser de bare klokker. Og så er de forferdelig dyre, fordi at de er ikke noe fine i utgangspunktet, men de spjåker de ut med noen diamanter og noen greier. Noen tror at de blir enda finere da, men noe som ikke er fint i utgangspunktet, for en klokke har jo en gitt form. Den er rund og har en lenke og sånn, det er jo form, så vil jo være umulig å designe det på noen spesielt fine måte. Ingen kunstnere klarer å lage en fine klokke. Det vil jo si går vel kjern. Det vil si at det er malt noen rennende klokker en gang i tiden av en av verdens store kunstnere.
ligger der og flyter ut over et bord og drypper ned på gulvet omtrent, eller hvordan du skal beskrive dette her fantastiske bildet. Men det er jo en annen sak. De tar jo ikke... Oh shit. De hverken måler tiden, de, eller... Hadde sett hva som skjedde, skulle aldri sluppe den forbi. Nei. Du skulle aldri ha sluppet den forbi. Høflighet varer ikke lengst. Høflighet tar bare utrolig lang tid. Oh my god. Men han burde sett det. Han burde ikke akseptert din høflighet. For han burde jo sett at det ble fullstendig kaos. Helt uhøflig, ja. Ja, nå må du kjøre akkurat som det skulle vært i Stavanger, eller Nordfylket, sier Stig. Der kjører de også i rundkjøringer helt på trynet. Nei, kan dere forstå at fotballspillere samler på gamle mekaniske klokker, akkurat som de skulle være brukende til noe særlig? Du får ikke koble de til iPhone-en i det hele tatt. Jeg begriper ikke det. Ja, jeg får vel... Se om vi klarer å komme oss inn her på denne smale innkjørselen. Der er en transport som står der og gjør det smalt. Og... Ja, det er nok greit nok. Det er ikke noe sånt problem. Jeg tenkte det. Ja, vi vil også gjerne stå midt i døren sånn at det blir helt umulig for noen å komme ut og inn. Du vet, de har jo lyst til å gå minst mulig da, selvfølgelig. Jeg kan jo forstå det når det gjelder store varetransporter. Nei! Fotballspillere, jeg vil anbefale Apple Watch. Det er så mye bedre enn de der gamle antikke greiene som sier tikk-takk, eller kanskje de ikke gjør det engang. Bare ser ut som gamle relikvier. Hovedsaken i nyhetene, både i går og for så vidt i dag, er jo dette kraftige temperaturfallet. Vi trodde jo alle at nå var det blitt vår, og så faller temperaturen med 10 grader. Nå skal hvis temperaturen stiger ut i uker som kommer. Det er åpent på Medellin, så jeg har lyst til å dra til Medellin. Men du vet, du kan jo ikke det når det er så kaldt. Så... Men jeg tror det var onsdag det skulle bli varmt nok til at vi gjerne kan tenke på en tur til Medellin for å spise verdens beste kylling. Det er ikke så mye å si, bare sånn at vi er på vei tilbake igjen, og... Ja. Synes jo at... nett av og til kan være temmelig plagsomt. Men... Det er jo som regel å finne ut av problemene. Men det er noe nå som ikke stemmer. Men får se. Skal vel få det til på et vis. Det er vel en eller annen applikasjon du er nødt for å oppdatere. Jeg hater det når de gjør det sånn at det gamle gode applikasjoner ikke verker. Så må du oppdatere den, og så blir alt tregere. Det er nesten kriminellt når de holder på med sånne ting. Få gode telefoner til å bli trege med å pålegge deg oppdateringer. Jeg synes det er... Det er til og med noen applikasjoner som jeg ikke kan bruke på det nåværende operativsystemet. De sier at jeg må til og med oppgradere iOS for å få applikasjonen til å verke. Og vet, hver gang du oppdaterer iOS, så blir jo telefonen tregere. Nei, Jeg snakker noe hyggelig. Smittetallene har gått kraftig ned i Estremadura. Det er jo hyggelig. Jeg kan si årsaken til at jeg ikke har kommet i gang og laget noen sånn nye blogg, det er det at jeg har lyst til å lage en hyggelig blogg. Og hvis du skal fortelle om livet sånn som det er,
så blir det jo ingen hyggelig blogg, for det at hver dag er jo lik. I dag er som i går, som i forgår. Altså, det går ikke an å holde forskjell på dem. Så jeg får vel drøye den stunden med å prøve å lage noe hyggelig blogg. Ikke at jeg skal prøve å lage noe uhyggelig blogg heller, men jeg må jo fortelle tingene sånn som de er. Ser perimetralet i hvert fall opphevet sånn i hele regionen, hele Spania. Men det er jo et par byer som har det fremdeles. Det er de jo glad for i og for seg. Åpningstider på serveringen satt til at utestedene kan slippe folk inn frem til midnatt. Så må de slutte å servere de halv ett, og så skal de stenge. Om ikke nødvendigvis hiver folk ut når klokka har blitt ett. Det skal noen forskjellige både spise opp og drikke opp, men da er det stengt, så da skal det ikke være noe mer underholdning. Lyset skal på for å gjøre det ukoselig, sånn folk kommer seg hjem. Ja, vi er jo snart hjemme. Så vi får gå i gang med dette internettstresset. Det synes jeg er godt det kunne blitt spart for, rett og slett. Men de vil ikke det. De vil ikke spare meg for det. En som drev og gikk baklengs der, jeg vet ikke helt. Hva er poenget med det? Kanskje det er en tvangstanke? Ja, jeg får parkere bilen og gå inn og se om det har skjedd noe nytt her i verden. Som sagt, ja, det skal kunne gå. I Norge er det jo sånn en annen dag. Her er det en vanlig dag. Jeg forstår ikke hva for Norge som er et sekulært samfunn holder på med disse annen dagene. Jeg hadde en diskusjon med Sigurd om det på 600 år, men han var veldig enige. Ellers er det andre det kunne vært kjekt å ha hatt kontakt med på 600 år, men for å si det sånn, det er ikke bare opp til meg. Jeg kan jo prøve å være så hyggelig jeg kan. Jeg har spilt alt slags sånn vennskapelige musikk, og egentlig gjort det jeg kan. Så, ja. Ha en koronafri dag. Vask hendene, bruk maske, hold avstand, bruk VD. Men kan inte ni förklara, för vad är man när man är influencer? Jag fattar inte vad det är för någonting. Vad gör de för någonting? De gör detta då. Ja, men hur, liksom, vad är det för något? Det är som Åsa Linderborg utan en avis. Det kan man väl inte försörja sig på, eller? Alltså, det kan man försörja sig med. Alltså, det är det sjukaste i vår samtid. Det är detta med influencer. Alltså det är så jag känner mig så gammaldags och så bakom. Men bara begynn och skriv manifestationer, Åsa, så kommer detta ta ordna sig. Åh, gud, vilken utfordring jag fick till nästa vecka. If I could turn back time, if I could find a way, take back those words that'll hurt you, and you'd stay. I don't know why I did the things I did. I don't know why I said the things I said. Pride's like a knife, it can cut deep inside. Words are like weapons, they wound sometimes. I didn't really mean to. I didn't want to see you go. I know I made you cry, but baby, if I could turn back time, if I could find a way, I'd take back those words that hurt you. You'd stay.
Someone took a nap and drove it deep in my heart. Walked out that door, I swore that I didn't care. But I lost everything, darling, there and there. Too strong to tell you I was sorry. Too proud to tell you I was wrong. I know that I was blind. And darling, if I could turn back time, if I could find a way, I'd take back those words that hurt you, and you'd stay. If I could reach the stars, I'd give them all to you. Then you'd love me, love me, like you used to do. Oh. If I could turn back time, if I could turn back time. If you don't have any art, you're pretty much lost.